Endelig var Bukkene Bruse klare for et bad. De ville prøve sklia først. Den var enda større enn på bildet. En lang trapp førte opp til toppen. Du først, lillebror. Du kommer da først for en gang skyld. Ikke noe krangling. Minst først. Bukkene Bruse stilte seg bakerst i køen. Da hørte de et voldsomt rabalder ute fra resepsjonen. Døra inn til svømmehallen ble slengt opp. Der sto trollet. Unna deg! Her kommer bomben! For et trollplask! En musefamilie ble skylt på land. Gamle reinsdyr rotet hornet inn i hverandre. Og ei diger gjedde lå svimeslått inne på grunna. Trollet rampet videre opp i småbarnsbassenget og satte seg på en badeball. Jeg tror jeg slapp en fjert.